Hei, jeg er ungreporter i TV 2 og jobber hver dag med å gi unge nyheter de kan være trygge på at er fakta. Men hvordan vet dere egentlig at dere kan stole på meg? Nyheter er informasjon om hendelser i Norge og resten av verden som er av interesse for folk, og de formidles av journalister som meg. Men med TikTok, Snapchat og Instagram så kan egentlig hvem som helst legge ut informasjon, og den er ikke alltid sann. Så hvordan vet vi at vi kan stole på de som forteller at informasjonen er riktig og ikke bare fake news? Det vil vi gjerne ha deres hjelp med å finne ut av.